Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til en ny video her på min kanal, og velkommen tilbake til en ny best av året video. Nå er jeg faktisk ganske usikker på hvor mange av disse jeg har laget på rad nå, men det her er sånne videoer som er veldig moro å sette sammen og lage, og jeg tror dere også synes det er veldig moro å se på de. Jeg synes det er veldig moro å se på de igjen i hvert fall, når jeg kan gå tilbake og se på de gamle som jeg har laget, og selvfølgelig den nyeste som jeg har ute nå, og det her er da beste av året-videoen for 2023. Det har blitt mange videoer og morsomme øyeblikk i år også. Jeg føler jeg sier det samme hver gang på disse videoene nå, men det er jo det. Masse morsomme klipp som jeg har satt sammen i en video, og fra forskjellige serier på forskjellige videoer, fra forskjellige spill, og jeg har spilt på med venner, og jeg har spilt alene da. Så jeg har ikke lyst til å bable for mye her på starten, så jeg tror jeg bare sier snurr film. Den musikken da. We're in the country now. Åh, treffer igjen, vet du. Deilig. Jeg har skjellskilsa med meg nå. Kom her, Toad, din støgge sopp. Yes, let's go. Åh, daven. Og hun har ikke lært seg til å dra opp heller, hun som satt på dassen der. Herregud, er det mulig? Det brenner! Ja, vi er definitivt ikke gode på å lage mat. Det brenner, for faen. Første... Jeg skulle bare lage meg lunsj, ja, så brenner det. Å, herregud. Giant Gandorf, faktisk. Holy fuck. Holy fuck, vi er fucked. Vi er så fucked. Å, vi er så fucked. Link, Mario, lykke til. Åh, det er en sånn særlig damp, ass. Åh, vi er så fucked. Link! Åh, jeg blir så redd da han gjør det. Oh my fucking god, åh, daven. Mario hadde ikke blitt treffet en eneste gang, tror jeg. Så gjorde han en sånn, og da... What the... Helse ikke! Spant rundt og fløy rett mot meg, da. Helse ikke! Han er for jævlig, da. Oi, nå ble jeg din også. Oi, oi, oi! Der var det strømbass, da. Jævlig! Nå har du... Nå har du fucka hjulene dine, da! Oi, da! Vi dekker dere! Åh, var det noe som traff, ass! Åh, herregud, oi! Det er gjerne musikken, ass! Ja, det er kul når du sitter der og koser deg! Åh, jeg digger det trekspill, ass! Jeg ser dere flyr i rufta, da! Ja! Det er kottere der, ass! Altså, familie! Nei, vi er der på. Fuck you. Å nei, helikopteret begynner å sykte. Å nei. Skal du si det? Oi! Au! Å, det var gøy. Fuckings musikken, mens vi blir jaget av alt som er, da. Jeg driver å se på dere kjøre og hoppe over alt på den musikken. We'll only see the banjo! Synge i bakgrunnen. Oi, oi. Bare synge litt og snakke om noe, så går det... Wow, what the fuck? Var det et eller annet inni der nå, eller så jeg feil? Bruker jeg bussen? Nei, altså, på siste runda så måtte jeg krasje i den ene ting jeg aldri har krasjet i.
det var et så jævlig langt res, og så klarer jeg å krasje den siste tingen på slutten der. Åh, nei. Nå, bestemor er tilbake. Nei. Fuck off. Nei, jeg vil ikke ha de browniene dine den gangen her. Altså, har du sett hvor mye jeg har lagt på meg, eller? Jeg har ikke gått av det. Bestemor. Ikke si, jeg selvfølgelig er glad i deg. Men akkurat nå er jeg opptatt, jeg jobber. Kan du, jeg har ikke tenkt å gå opp med deg, opp mot deg, for da du bare skriker på meg. Det er ikke greit. Han! Tilbake til arbeidet. Jeg ble veldig sur for at ikke jeg tok imot browniene, men det får bare være. Jeg har mest penger. Ikke la det være Peach. Fuck! Seriøst! Hva skjer nå da? This is, we have exact same number of stars and coins. Hva skjer da? When they are tied, the winner is decided by... Nei, ikke en chance! Nei! The biggest... highest number? Oh, nei! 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 Du kødder! Det måtte være noe sånn chance bullshit da, med terning av alle ting! Hva er det for noe da? Nintendo? Oh my fucking god, seriøst? Måtte være hun som fikk den der siste bonusstjerna da, så måtte hun ha like mye penger som meg. Hva er det som skjer med verden? Nå er jeg skikkelig frustrert! Ja. Så dere det? Yeehaw! Hey cowboy! Let's do this! I got him, boy! Yeah! I got him, boy! Nei, vet du. Oi, jeg tar det tilbake inn! Holy fucking shit! Jesus Christ, jeg bare, faen, her ser du ikke dritt! Og jeg bare snudde meg, så sto det et eller annet der, jeg bare spurte han som faen, ja, ass. Fuck det. Ja, vi venter på dere, vi. Nå går... Ja, men jeg ble kjørt på. Kommer ambulanse for å prøve å få liv i han her, så blir han faen meg kjørt på. Dæven at jeg ikke er dæv. Jeg ikke er dæv, det er jo bare et under. Det er stygt å peke! Herregud, er det snipernes dag i dag, eller? Hva faen skjer? Backpuncher, det var noe enn jeg har her nå, ass. Jeg får bare fucking sniper her, det er ikke kødd engang. Det er noe bullshit. Oi, den er blå. Jeg synes de burde ha gitt ut hele den trilogien på nytt igjen, men... Det er kult at jeg har gitt ut den første. Det var gøy. Atle? Ja? Hva faen er det som faller fra en portal her? Hva er det du har gjort nå? Jeg har ikke gjort noe som helst, jeg bare begynte å gå tilbake der vi skulle, og så... Er det sauer, eller? Jeg kommer. Hva faen? Ser du det greiene der? Ja. Er det den samme sauen nå, eller som har dette ned i en... Så bare uendelig fallende, liksom? Litt sånn som Loki i den der... en av Avengers-filmen. Ja, han bare driver og detonerer en portal, ass. The fuck? Det er sikkert emissionene som er oppe på toppen her da, men stakkars sav da. Jeg prøvde å... Og han fyren her bare står og ser på det. Jeg vet ikke hva det var for noe. Chains, å nei. Å nei. Nå kommer det chains av. Da kommer jeg til å vreie.
Jeg hører de allerede. Der! Oh! Oi, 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 han har akkurat vært død. Er det fucking Jace-spiller? Oi! Å, dæven døtte. Det var skremmet, altså. Ja, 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 han har stønnet. Han har stønnet. Er det bare én, eller? Oh, fuck. Nei, kutt ut opp, bum! Vi må løpe han. Bli bare nokka ned, altså. Ok, du gjør etter han. Nice. Løper han! Det er to! Hvorfor er det to? Altså, de er så kjøpper. Ja, de er det. Og så tåler de så jævlig mye. Fuck off. Å, herre min. Å, nei, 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 nei. Å, herre min. Nei, det blir meg. Fuck. Ok. Nei, jeg er så nøy, ass. Ok. Jeg er hjemme her. Nei, er det mulig? Han dæva! Og takk og pris. Det, jeg ser ikke noe. Det er det som er problemet når du går opp. Og så stopp. Det ble jo ganske bra. Min er best. Ja, 99! Nesten perfeksjon! Og ikke gi meg noe sånn bullshit på at alle vinner nå. Jeg hadde mest. Jeg skal være den eneste som vinner. Hva? Faen! Hvorfor? Jeg hadde mest poeng av alle sammen, og så er det alle som... Til og med jeg vinner, så får alle en sånn deltakelsespris. Og så er det noen... Jeg har sett noen bowler der som ikke... De bruker ikke hurling, det høres feil ut. Men de putter ikke fingrene i hurling, det høres også feil ut. Men dere skjønner hva jeg mener, at... De bruker ikke, de tar bare og holder ballen som en... Ja, fotball som skal tas innkast med, da. Det er liksom... Veldig rart. Pass på å ikke fall. Det er bare... Ah. Det er at jeg har det ekstra hoppet, da, sånn i tilfelle. Nei, du kødder! Ah, jeg trodde jeg ikke var lavt nok til å treffe den veggen der, da. Og heldigvis fikk jeg et checkpoint, da. Og takk og pris. Du kødder med meg! Jeg tenkte at nå var det et siste hopp for å hoppe over der, og så hopper jeg rett i veggen i stedet. Ei, ei, ei. Å, daven. Der kommer Elseth, vet du. Hva fuck er det der? Åh! X-cleaners, closet, ja. Ja, stemmer. Hopp. Hør da bak meg, ja. Åh! Satan! Satan, satan. Åh. Helvete! Åh, fy faen jeg skvatt. Værst at jeg ventet på det også. Det er det som var det verste. Men det er likevel så skvett jeg. Nå vil den bli healet. Åh, det kom til skritt jeg akkurat til det. Jeg skulle bytte over til å bruke medkit i sted. Wow, dæven steike faen i helvete! Ok, ja! Oh, satan. Åh, han kommer! Ja, vi gjør det. Åh, fy faen jeg skvatt der, ass. Helt sikkert. Ja, ja. Hørte du bare... Åh, der kommer musikken, ja. Den har jeg ikke savnet! Åh! Ja. Åh! Åh, stopp! Åh, nei! Jeg får ikke lov til å bruke den. Hva er det du sa? Hæ? Hva sa du? Hva er det jeg sa for det? Jeg vet ikke. Hva trodde du jeg sa? Jeg tror ikke det var det du sa, så jeg var veldig nysgjerrig på liksom hvor feil hørte jeg. Hva var det du sa? Hva er det du trodde jeg sa da? Hva er det du sa? Så får jeg ikke lov til å pule med den. Jeg bare... Hva er det du sa? Hva faen er det du sa? Det var i hvert fall ikke det jeg sa.
så bare sto der oppe og skjøt og sa det, jeg bare, ok. Nei da, det var ikke det jeg sa, men... Uff. Nei, ja. Nei vel? Jeg vet, altså jeg tror det heller var at jeg får ikke lov til å bruke den lenger, eller et eller annet sånt, for det, den her revolveren jeg bruker, den liksom, den har et skudd, og så noen ganger jeg skyter med den, så får jeg ikke lov til å reload igjen av en eller annen grunn, og så bytter jeg til et annet våpen og så tilbake igjen, da får jeg lov til å bruke den igjen, så jeg må lese meg litt på revolveren. Nei, jeg skal ikke pule den revolveren, det skal jeg ikke gjøre. Kanskje det kanskje slutter å være vrang? Kanskje den bare trenger seg noe? For reloaden som er pulen. Herregud. Sleep with the fishes, ja, det er det det står da, så kanskje det faktisk må gjøre. Herregud. Jeg håper for guds skyld at de kan gjøre det, at du bare, Tom, hva er det du gjør, og så ser du, jeg står liksom på den. Jeg prøver reloaden, ok? Nei, fy fader, jeg håper ikke, ass. Men! Company set to the telegraph office. Hva? Hva er det du holder på med? Stå stille! Jeg må hjelpe deg. Stakkars hest. Sånn. Nødvendig å stå og gå inn i veggen der, skjønner du? Sånn, ja. Så har du laget de merkene i... Det er bremsespor. Du laget de hesteskobremsespora i bakken, du. Kommer ikke politiet til å like. Hva stå og gikk i veggen, da? Ja, men den stikka mi er jo så fucka på grunn av Mario Party minigames. Å, herregud. Jeg må bare håpe at ikke den tingen faller av som jeg har her. Ok. Det går bra, det går bra! Come on! Ja, come on! Nei! Nei, det falt av! Det falt av! Au, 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 au! Jeg må gi meg. Det går ikke. Ah, den der... Ah, fuck! Helvete, så mister jeg penger, og det er det som er så dritt. Ah, den gummidritten falt selvfølgelig av. Ah, fuck. Den gummidritten falt selvfølgelig... 15 kroner! Ah, fuck my life! Ok. Nei. Ellers takk. Jeg kan gå inn og se om gradene endrer seg, men hvis du vil sitte her og følge med litt på den der... Ja, kan jeg gjøre. Fordi det var mye lettere å se det der, virker det som. Det var litt kjekt, egentlig. Oi, oi, oi! Var det han som kastet den? Åh, oh, fuck. Jeg tror det skjer ting, ass. Åh, åh! Åh, ja. Der var Atlea. Ja, for den var vel rundt her sånn et sted, var den ikke det? Åh! Åh! Tante! Scheisse! Oh shit! Oi! Han glemte jeg! Holy... For han, det er meg også. Fuck, han suger meg! Han suger meg! Atle! Nå prøver han. Ok, bare han igjen. Kom her, boy! Here we go, boy! Yeehaw! Jesus, Titanic Todd... Å nei, Toddler. Hva er Toddler for noe? Det er barn. Hæ? Titanic Toddler? Er det Leonardo som baby, darler? Jeg hører en baby. Oi... Å nei. Ok, lærer, du har... Åh, hva er det da for noe? Hva er det da for noe? Aaaaaah!
Åh, nei! What? Jeg tør ikke. Åh! Åh! Åh, fy faen! Hva faen er det der, Ruben? Nei, den passet nå. Hvis ikke til den der, Miriam, den... Hva er det for noe? Bæsjåsk, du kan jo kjøpe snacks der. Som giler deg. Jeg tror jeg burde ha det jeg også, egentlig. Ja, det er til venstre her! Ja, vent, jeg levde meg for mye inn i sangen. Ja, han koste seg, faen. Du må jo la han kose seg. Jævlig. Å, dæven, det var smooth. Oi, jeg så det. Jeg vet ikke hva som skjer en gang når du aktiverer alle de fem, ja. Da kan du packe punchen sikkert et eller annet sted, ass. Ja, sikkert. Oi, han roboten var forsvant, da. Ja, du gjorde det. Hæ? Hva er det du fikk? Jeg fikk, teddybjørn. Ja, de kommer sånne roboter ut, da. Er de ute etter oss? What the fuck? Hva som skjer? Hva er det? Han skal ha det, ass. Å, herregud, bare fordi jeg fikk teddybjørn i mysteryboksen, da, eller? Jeg tror det. Jeg har ikke noe våpen, liksom. Kan jeg stappe bomben igjen, da? Hva er det du vil? Da skal jeg se om han tar meg, da dør jeg insta, liksom. Han slår meg. Au. Jeg vet ikke om jeg får drept den, ass. Hæ? Han får til mye. Ja, det kommer flere, ja. Hva faen? Jeg må dra fra den støvsugeren, ass. Nei, det gjør ikke noe, tror jeg. Hva er det for noe piss? Au. Han får det sykt mye. Åh, nei, T! Åh, den! Jeg tror du kom tre av de. De er bare ute til deg, jo. Fy faen, for noe piss. Den posen der på høyre siden der, da. Åh, herregud. Ja. Og det verste er at de gruntsene her på Pokémon-spillet nå... Hva i helse er det? Det så jævlig nasty ut, hva enn det er for noe. Shroodle? Shroodle heter han tydeligvis. Aaaaaah! Sa meg! Drepen! Oh. Yahoo! Yahoo! Yahoo bare i stemmeforvrengt. Yahoo! Heia på, jeg kan ikke dæve da! Og så stoppa de. Typisk. Just as I was getting into it, you know, and then they fucking stop. That's fucked up. What the fuck skjedde der? Det skjedde relativt... nok, her i hvert fall, med henne her. Det er ikke greit! Det er ikke greit, dame. Du står i vinduet, i døråpningen der, og kikker på meg. No thank you. Hold noe tov jævlig igjen, da. Var ikke der, veller. Dæven, da! Dæven, da, fordi... Var ikke dæven, da? Ja, så begynte jeg faen meg å lure. Holy shit, da han fløy! I got one too, bitch! Yeah! Yeah! Come here! Yeah, that's right! You don't mess with time, boy! You want some? Yeah! What? You want some too, bitch? Come here! I got some for you as well! Yes! Det er ene to... Jeg kan zoome med nå, for... Hvorfor skal jeg zoome med? Ok, ja. Vi klarte det i hvert fall. Det er litt sånn der motorsag-øyeblikk. Jeg fant et veldig kult våpen som jeg måtte teste ut.
Så hører tuttunet ditt! På slutten her da. Nice. Det var bare fordi du tuta. Nice. Hva kaller du det? Bestemolærer. Shit! Crap! Woho! Det var ikke turister, for å si det sånn. Oi! Satan! Oi! Er det noe her, eller må vi opp på toppen der? Wow! Ikke... Du blir sur! Åja, det fikk vi ikke lov til. Ja, men det er jo... Ja, men lurt! Hva faen er det vi? Jeg likte at du sa ifra nå. What the fuck? Back to the game! Det var jo ikke noe mer der da, så jeg skjønner ikke hvorfor ikke de bare... ...låt oss gå der. Nei. Skal vi se han i katteversjon? Å nei. Å nei. Body slam! Boop! Eller vi sa ikke han i sånn katteversjon da, det var bare meg. Gigantisk da, det var han. Ha det bra! Vi blir blåst av sted igjen! How come I'm the one seeing stars? Cause you suck! Oh, crap! Ah, what the fuck are tough men sånn? Nå ned og... Heia! Nei, jeg skal ha den! Det er det du får for å spille rett foran meg! Spelte den mens han forsvant også da. Jeg er hjemme og ammo også. Og det var en fiende, ja! Hold da, vel små biber med... Øksel, hva faen er det for noe? Wow! Au! Wow! Og de tårte en del også, vet du? Ja, det er derfor, ja. Oi, jeg lever. What? Daven... Åh! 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 Hva er det? Hva er det som skjer? Hva i svarte... Jævle... Ja, jeg har ikke ord, jeg. De ble jo om til flammejævler. Djevelskap var det da for noe? Vi har det hjulet, vi har allerede noe våpen, det er nice. Oi. Går det bra? Ja, det er i hvert fall... Hva da går på da? Ja, ok. Han... lykke til. Hva er det dere sitter på? Ja, hvor er det da? Åh, nei! Jævla det, ass! Åh, jævla smelt rett i brua! Åh! Jeg vil sitte på! Du? Jeg liker ikke den bilen her. Oi, flyr så fort framover. Aaaaah! Jeg fikk panikk, jeg, Tom. Jeg stivna. Det er så kleint! Det er faktisk uferdig. Åh, hopper rett... Åh, faen, jeg setter meg fast nå. Ja. Aspektet til deg. Oi, hvorfor kan han da se? Åh, det er så dårlig timing! Åh, du kødde med meg. Akkurat til jeg gikk ut av det fucking skapet, så rundet jeg øynene og så meg. Ja, kan ikke jeg plukke du opp en nøkkel? Nei, ok. Eller, har jeg? Jeg trodde du gjorde det, boys. Fikk jo redd av babyen. Åh! Det var deg, ja! Jeg trodde det var en annen! Fy, det her kommer til å... Det her kommer til å fucke oss opp, altså. Ja, det gjør det. Ok, jeg ser hvor du er, men... Jeg trodde det var en zombie deg, jeg hadde opp sier alien deg. Altså, det er veldig vanskelig å se forskjell på det, så jeg skjønner det, altså. Jeg skjønner ingenting, der er det enda en, i hvert fall rundt hjørnet her. Oi. Wow! Enter the void. Jeg vet ikke hva det gjør for noe, men vi kjører på. What the fuck?! Med. Hva er det som skjer? Hva har Dead by Daylight blitt, Atle? Oi! Det er en kjempesinnet fyr der. Releasing Hawn? Hva er det som skjer? Var det der positivt? Åh, dæven! Det er så mange skjell her!
Altså, jeg tror mange av de kastet jeg. Åh, det var så flaks! Åh, rett før slutten! Let's go! Åh, det var perfekt time, hva? Åh, så deilig. Fant du noe bra våpen, eller? Oi, nå kommer roboten! Nå kommer flere av de, ja. Jeg synes bare det var ene. Åh, oh, der! Oh, ja, det var der, fast. Jeg skal få se igjen. Jeg er død. Var det du tråkket på nå, eller? Ja. Åh! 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 Jeg ble også tråkket på. Jeg kikket opp, og jeg bare rakk å se foten komme rett ned mot meg. Jeg bare, ah, jeg er død. Oh, og så ble du tråkket på, og så tenkte jeg, ah, typisk hvis jeg også ble tråkket på nå, kjente jeg, så så jeg beina hans, så kom jeg til bare, nei, ikke stepp her jeg er nå, så kikket jeg opp, og så bare, jo. Faen. Ja, virket veldig skeptisk når vi tok den med. Heldigvis så endret han humør, måtte jeg på å si. Han var så negativ også, så det er stille. Men det endret seg, heldigvis. Han løpte ut i fekkingsvannet. Litt hvordan bleia, så hørte han drev og galopperte, og så ser han er ute i vannet. Åh. Ja, ok, vi ble spånet her, ja. Fy faen, han løpte rett ut i vannet, han. Jeg kan ikke svømme han heller. Åh, jeg er nødt til å... Åh, jeg er så dårlig på den der, ass. Fuck deg, Toad. Åh, så må du ikke treffe toppen heller. Forsiktig, forsiktig. Ah! Jeg sa jeg var dårlig på den! Skulle jeg lavere deg, eller hva skjedde? Jeg trodde jeg var lavt nok. Hvis jeg var slutt å ta penger fra meg! Jeg tappte, men du trenger ikke å ta penger fra meg! Koster det penger å spille disse stygge minigames, eller? Skulle du si om jeg har lov til å skyte de også? Nei, jeg får vel ikke lov til det. Jeg har lyst til å teste nå, bare for å... Jeg kan skyte han, da. Skjøt litt i foten, ja. Det er bare litt i foten, det går bra. Han hørte bare, De er ganske dyre, de bowlingballene her. Her er de forskjellige, liksom turkey, vi har hambone. Tydeligvis etter turkey, hvis du får 4 strikes på rad, så heter det hambone. Det visste jeg ikke. Wow, her sitter jeg og forklarer folka. Kommentator dude, altså jeg vet at det kanskje ikke er det beste tidspunktet å gå og kikke på ballene her, på bowlingballene å kjøpe, men hold kjeft mens jeg snakker, ok? Ok, som sagt, turkey. Da, etter turkey så er det handbone, det har jeg aldri gjort før. Holy shit. Ja, jeg har ikke noe valg. Holy fuck. Han var i et fort da, selvfølgelig. Holy crap. Jump off. Det er det dummeste jeg har sett. Åh, fy faen, det kunne ikke gått mer gærent. Han hopper ut, hestene styrer inn til venstre, og bare ødelegger hele greiene. Åh, fy faen. Det der er dagens, altså. Ja, men vi ikke gjør dette alene, Tom. Halla! Det er flere av deg. Oi, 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 ok! De var ikke bra! Åh, gjorde vondt de! What? Det er kloner som kommer opp av planter. What the fuck er det som skjer? Og du så glad som du var for møtet deg og tenkte bare, så snilt, det er flere av meg liksom, og så gjorde de vondt. Alle kom på meg bare. Nå er døra. Nice. Og healer han her opp da. Åh, her dæven, der stod noen og ventet! Helvete! Det var jo jævlig kleint, da. Stod han bare i hjørnet der, eller? Double strike! Oh,
Level 17. Turkey! The strike train rolls on. Working off a turkey, trying to upgrade to a ham bone. Is that a turkey I hear? Stemmer vi av double barrel shotgun, når fikk vi den? Klager ikke. Oh yes, boom! Deilig. Now that's a weapon right there. Oh, vi kommer tilbake, det kleint. Toma. Jeg må heal den andre her. Slutt den jævla nynninga di! Er jeg pen igjen nå? Se der, ja. Ja da. Du var pen før, og du er... Ja. Jo. Jeg gleder meg at du ser hvordan jeg ser til Overworlden, ass. Ja, det... Trynet blir så jævlig høst. Det blir spennende, ass. Yeah, oh boy. Yeah. Jeg må ta med noe lunsj, og det jeg har fått tatt nå. Hva skjer med beina dine? Hest? De frika veldig ut. De fløyt. Ok. Ja, greit. Det er sånn vi starter. Alright, let's loot some baddies. Den bassmusikken i bakgrunnen. What the fuck? Hva skjer med beina ditt, mann? Noen av de hestene her er ikke helt... Helt bra, ass. Ja, ha det bra. Takk for hjelpa. Lykke til. Hvem som blir jagd nå, det er sikkert meg. Å, der skulle jeg, det blir det, vet du, for han er rett bak meg. Han traff meg, han. Hvor jævlig han kastet! Holy fuck! Det var raskt. Jeg har masse streker på skjermen min. Jeg har sagt tilbake til dere. Ja, han gjorde det, gutt. Det er klant. Wow! Fucking skjeis, ta det med ro! Forsvant det. Helsikke! Det var ikke creepy i det hele tatt. Åh, slutt med det der! Slutt det en da! Au! Vi ser om vi klarer å fange... Det gikk veldig fort da. Vi ser om vi klarer å fange den. Wow! Veldig til cutscenes. Åh, damen, det spinner! Det er det Beyblade-en jo! Woo! Den ble omtrent krystallball, ja. Ja. What the fuck er det som skjer? Ja, det var den videoen, folkens. Håp dere nøyt den. Det ble ganske mange forskjellige klipp. Hvis jeg har riktig med tanke på mappa som jeg sitter ved siden av meg her nå, så ble det cirka 70 klipp, kanskje litt under, et eller annet 60. Det ble mange morsomme øyeblikk, mange morsomme klipp i år også, synes jeg. Så jeg gleder meg til å få se hva dere synes om denne videoen. Legg en likes definitivt på denne videoen hvis dere synes det var moro å se på. Kommentere kanskje hvem som var favorittklippet deres og sånt. Morsomste øyeblikk i år på kanalen. Alt av støtte på denne videoen her hjelper veldig, både med seertall, som sagt, likes og kommentarer fra dere. Og selvfølgelig, hvis ikke dere er abonnert, så definitivt gjør det på kanalen. Det er helt gratis, så hvorfor ikke? Det er et mål nå, jeg føler jeg har sagt det i hver eneste video ledende opp til denne videoen her nå, på slutten av året, at vi prøver å nå 1000 abonnenter. Det går sakte, det er en som, på en måte, kanskje to stykker som abonnerer, og så kanskje jeg mister en litt senere. Det går veldig sent, men jeg... Holder på med YouTube så lenge jeg synes det er gøy, og legger ut videoer, og det her er en veldig moro hobby for meg. Både å lage videoer, spille spill, ta opp mine reaksjoner, og spille med venner, og lage morsomme klipp ut av det, og klippe sammen. Ja, jeg har hatt det veldig moro med den hobbyen her i veldig mange år nå, og det er noe jeg har tenkt å fortsette med selvfølgelig da, så lenge det er gøy. Og det er det som er greia, for det her er ikke, det er bare en hobby for meg akkurat det her nå, og det har det vært helt siden jeg holdt på med det. Det har aldri blitt på en måte populært nok til at jeg har kunnet ha det som jobb, dessverre. Det hadde vært veldig moro, det sier jeg etter hver video også, at jeg håper dere abonnerer og liker hvis dere liker videoene mine, for det er beste måten dere kan gi støtte til videoene mine og kanalen, det er at dere... gi likes og abonnerer og kommenterer og hele pakka, men nå føler jeg babler. Jeg er nødt til å takke et par folk også, for som dere ser på bakgrunnen her, så har jeg fått det er en som har tegnet litt for meg, laget litt thumbnails og sånn tidligere,
Og hun tegnet nå en ny thumbnail for meg nå, som ble veldig bra for denne videoen da, for 2023. Jeg synes den ble veldig bra. Så jeg bare takker deg, Tonje, for at du lagde den for meg. Og så har dere kanskje sett at de siste par videoene jeg har lagt ut nå i 2023, så har jeg hatt en intro med en sang, og igjen disse folka jeg takker nå kommer jeg til å legge link til i beskrivelsen hvis dere har lyst til å sjekke de ut. Både Tonje på at hun tegner, hun har noen sosiale ting som hun deler og sånt på nettside og litt sånne ting hun tegner. Og så har jeg også en som heter Cesar Official, som har da laget introen for meg som jeg bruker i videoene mine nå på starten. Han har da laget en sang for meg, og han har tatt bildene som jeg har sendt til henne, som Tonje har tegnet, og han har satt sammen en video ut av det, lagd sangen, og satt sammen introen med bilder og fading og hele pakka. Så det, jeg må takke deg også, Cesar Official, for at du har laget en intro som jeg synes er utrolig kul og bruker i, så å si, alle videoene mine da. Så tusen takk. Og så må jeg selvfølgelig takke dere seere, alle dere som ser på videoene mine, om dere er venner, om dere er bekjente, om dere er random, håper å si, YouTuber, eller subs, håper å si, som bare ser på YouTube og sånt. Jeg vil takke dere alle som ser på. Det hjelper så utrolig mye, og det er en liten ekstra boost. Jeg synes det er veldig moro å holde på med YouTube, men det er ekstra moro når folk faktisk ser på det jeg legger ut da, og kommer med reaksjoner, og legger igjen timestamps på hvilke punkter i videoen de synes er moro, for eksempel. Det synes jeg er veldig moro. Får tilbakemeldinger da. Det er alltid en liten ekstra positiv greie for oss YouTuber. Da. Oss YouTuber er ikke... Jeg vet ikke helt om jeg skal si om jeg er en YouTuber. Jeg er en fyr som liker å lage YouTube-videoer, men jeg har jo ikke det som yrke, og jeg kan jo ikke leve av det. Så jeg gjør det på fritida, og det skal også sies at det er ganske tidskrevende. Det greiene her, det er liksom, ja, jeg spiller et spill kanskje i 2 timer eller 2,5 time, det er kanskje en session, men så er det mye redigering og mye thumbnail-laging, det er mye behind the scenes greier som skjer, og alle dere som har holdt på med YouTube, og kanskje holdt på med YouTube, kan se dere igjen i det, nå vet nøyaktig hva jeg snakker om. Men nå babler jeg mye, jeg vil takke dere alle som har sett på, alle dere som har hjulpet kanalen opp igjennom året, og spesielt i år, og igjen takk alle dere som har sett på, og håper dere er med meg på å... være med på videre på YouTube-reisen min, holdt jeg på å si, i 2024, for jeg har et par serier som jeg har allerede tatt opp og gjort klart, så jeg har litt av videoer å laste opp i 2024. Det har vært veldig mye greier nå i desember, og det året her generelt har vært veldig spesielt for meg, både positive og negative ting, så det har vært et veldig spesielt år. Men kanalmessig så har det vært... bra med videoer. Jeg klarte ikke å slå fjorårets rekorden, da lastet jeg opp rundt 800 videoer, så det klarte jeg selvfølgelig ikke å slå. Men det ble rundt 300-ish fortsatt videoer, så det er fortsatt bra. Det ble fortsatt en del videoer med serier og ja, hele pakka der. Nå føler jeg at jeg babler, det sier jeg veldig ofte om, men nå synes jeg faktisk at jeg gjør det. Jeg har fått takke alle. Jeg har fått snakket om litt om klippene, litt av seriene, holdt jeg på å si, som har kommet til. Jeg husker ikke alt forskjellig jeg har spilt, altså, men det har vært litt forskjellig fra Halo, litt fra GTA, litt Mario Party, tror jeg, vi var innom litt, så det har vært både Nintendo, PC, PlayStation, veldig mye forskjellig spill, egentlig. Så igjen, nå babler jeg. Tusen takk for at dere ser på videoene mine, folkens, og tusen takk for at dere har sett på denne videoen. Jeg er veldig spent på å se hvordan den blir og hvordan den blir tatt imot når jeg er ferdig å ta opp her nå og få lastet den opp. Jeg tror ikke det er noe mer jeg trenger å si. Tusen takk igjen for at dere har sett på. Legg en like, kommenter, abonner. Så snakkes vi i neste video / livestream, og vi snakkes til neste år i 2024, og håper at det blir like mye videoer og like bra med serier det året også. Tusen takk igjen, folkens. Ha det bra.